Hallo, er det lyd? Det er lyd så flott. Så godt å være her. Først har jeg bare lyst til å takke for at jeg får lov å komme. Jeg har vært så heldig å få være her på et par av kveldsmødene. Og jeg setter veldig pris på å være her i Frikirka. Jeg heter Åshild, jeg kommer fra Grimstad, men jeg er halvt vendøl, så jeg føler jeg litt hjemme her. I dag har jeg med meg min kjære kusine Elin fra Vennesla. I Grimstad så bor jeg med min mann Frode, og vi er så heldige å ha Samuel på 6 år og Johannes på 4. Og vi går til vanlig i menigheten Moria. Og så elsker jeg Jesus. Og så elsker jeg å fortelle om Jesus og hva Jesus har gjort i mitt liv. I dag har jeg fått et budskap, og titelen på det budskapet er «Hold ugresset borte». Så da tenkte jeg vi skulle snakke litt om hagearbeid. Gud han taler til oss på ulike måter, og når Gud taler til meg, så er det ofte gjennom syn. Og det jeg skal dele i dag, det er et syn jeg fikk for et par uker siden. Og før Jesus viser meg et syn, så kommer han alltid, og så tar han handa mi, og så sier han, kom og still, jeg skal vise deg noe. Og det gjorde han for et par uker siden. Og i det jeg tok handa til Jesus, så befant jeg meg plutselig i den vakreste hagen jeg noen gang har vært i. Midt i den hagen så var det 2 store trær. Og når jeg så de 2 store trærne, så skjønte jeg hvor jeg var. Jeg var i Edens hage. Og de 2 trærne jeg sto og kikket på, det var treet i kunnskap om godt og ondt og livets tre, som vi kan lese om i 1. Mosebok. Rundt de her 2 svære trærne så var det et hav av frukttrær med moden frukt. Det var frukt, all den frukten du kan tenke deg, og det var til og med frukt som ikke jeg har sett her nede på jorda. Det var en elv som rant ut fra hagen, og jeg kunne se hvordan alle trærne strakk røttene sine ned i den elva. Og den elva den delte seg på et punkt i 4 elver. Det var nydelige blomsterenger der, det var fossefall, og temperaturen kan bare beskrives som helt perfekt. Det var varmt, men alligevel så var det svalt. Og plutselig så kjente jeg en mild bris som kom bakfra og forbi meg, og så følte jeg den brisen med blikket mitt, for den hadde regnbuens farger. Og plutselig så stopper den her brisen, og da får jeg se 3 skikkelser som går sammen i hagen. I midten så ser jeg en høyreist skikkelse som lyser av et sterkt lys. Og jeg vet at det er Gud. Og ved siden av Gud så går det 2 mennesker, en dame på den ene siden og en mann på den andre, og så skjønner jeg at det er Adam og det er Eva. Så kan det være noen av dere sider og tenker at nå har det bikket for henne. Men det har ikke det, så vidt jeg vet. Så var det det så. Og mens jeg står der og kikker på Adam og Eva som vandrer med Gud, så får jeg se hvordan de går og snakker med hverandre som nære venner. Og mens jeg står og betrakter det her, så blir jeg fylt av, og så blir jeg pakket inn i kjærlighet. Jeg blir fylt av en følelse av tilhørighet, en følelse av å være hjemme. Og så tar Jesus hånda mi, og så leder han meg fram til Gud, og så tar Gud min lille hånd i sin, og så begynner jeg og han å vandre i hagen. Og jeg kan ikke se handa til Gud, men jeg kan kjenne hvordan den pakker seg rundt min lille. Jeg kan ikke se øynene til Gud, men jeg kan kjenne hvordan de kikker på meg med kjærlighet. Og der jeg går med Gud, så blir jeg fylt med all den bekreftelsen, den anerkjennelsen og den kjærligheten vi kun kan få en plass hos vår pappa i himmelen. Og mens vi går der, så begynner Gud å tale ut identitet over meg og inni meg. Og han begynner, jeg hører, han sier, du er min elskede som jeg har behag i. Så vakker du er, min elskede, det finnes ingen feil på deg.
Jeg har skapt deg på skremmende underfullt vis. Jeg har lagt min hånd på deg. Ingen kan rive deg ut av min hånd. Jeg elsker deg. Jeg omgir deg, jeg er foran deg, og jeg er bak deg, og jeg er med deg. Og før jeg fortsetter å dele videre hva som skjedde i det synet, så vil jeg at vi skal gå inn og lese i første Mosebok om Edens hage. Og dette er kjente vers, men vi har ikke vondt av å høre det igjen. Og jeg kommer til å lese fra første Mosebok kapittel 1, vers 26 og 27 først. Der står det, «Da sa Gud, la oss forme mennesker i vårt bilde, etter vår lignelse. De skal ha råderett over fisken i havet, over fuglen i luften, og over fe, over hele jorden, over hvert kryp som rører seg på jorden. Så skapte Gud mennesket i sitt bilde. I Guds bilde skapte han det, til mann og kvinne skapte han dem.» Og så går jeg til kapittel 2 og leser fra vers 8. Om livet i Guds hage. Herren Gud plantet en hage mot øst i Eden, og der satte han Adam som han hadde formet. Herren Gud lot hvert tre som er en lyst å se på og godt å spise av vokse opp fra jorden. Livets tre sto midt i hagen, og treet til kunnskap om godt og ondt. Ut fra Eden rant det en elv for å vanne hagen, og derfor delte den seg i fire hovedstrømmer. Navnet på den første er Pishon, det er den som omgir hele Havila-landet, der det er gull. Og gullet i det landet er godt, der er det også bedellium og onyxsteiner. Navnet på den andre elven er Gihon, det er den som omgir hele Kush. Og navnet på den tredje elven er Hidekel, det er den som renner øst for Assur. Den fjerde elven er Eufrat. Så tok Herren Gud Adam og satte ham i Edens hage så han kunne dyrke den og ta vare på den. Herren Gud bød Adam og sa, «Av hvert tre i hagen kan du fritt spise, men av treet til kunnskap om godt og ondt skal du ikke spise, for på den dagen du spiser av det skal du sannelig dø.» Og Herren Gud sa, «Det er ikke godt for Adam å være alene. En hjelper som passer til ham vil jeg gjøre for ham.» Av jorden hadde Gud formet hvert dyr på marken og hver fugl i luften. Han førte dem til Adam for å se hva han ville kalle dem, og det Adam kalte hver levende skapning ble navnet den fikk. Adam ga navnet til alt fe, til fuglene i luften og hvert villdyr på marken, men for Adam fantes det ingen hjelper som passet til ham. Herren Gud lot en dyp søvn komme over Adam, og han sov. Da tok han ett av ribbeina hans og fylte igjen med kjøtt i stedet. Av det ribbeina Herren Gud hadde tatt fra Adam, dannet han en kvinne, og han førte henne til Adam. Da sa Adam, «Dette er endelig bein av mine bein og kjøtt av mitt kjøtt. Hun skal kalles kvinne siden hun ble tatt av mannen. Derfor skal en mann forlate sin far og mor og være knyttet til sin kone, og de skal være én kropp. Begge var nakne, både Adam og hans kone, men de skammet seg ikke.» I dette verset så skisseres Guds opprinnelige skaperplan for oss mennesker. Hans plan for oss, og hans plan med oss. Og jeg har lyst til å trekke frem fem sannheter som vi finner i de versene jeg leste. Den første sannheten, det er at vi er skapt i Guds bilde. Vi er skapt til å ligne på Gud. Og det står det i 1. kapittel, vers 31, så står det, «Da så Gud det han hadde gjort, og se, det var svært godt.» Og det hebraiske ordet for svært godt, det er tov med, og det betyr fullkomment godt. Gud så at det han hadde skapt var fullkomment. Det var 100%. Det var perfekt. Vi er perfekte i Gud. Du kan si det her og tenke at nei, men jeg har det så mye feil på meg. Men når Gud ser på du gjennom Jesus øyne, så ser han at vi er 100% perfekte, vi er fullkomne. Du er akkurat sånn som Gud ville at du skulle være. Den andre sannheten er at Gud skapte oss for å ha fellesskap med oss. Og ikke bare fellesskap, men et fortrolig, intimt fellesskap hver dag, hele dagen, 24-7. Vi er skapt
Ikke bare til å snakke til Gud, men til å høre hans stemme. Det ikke bare noen spesielle som får høre Guds stemme. Det vi alle kalt til. Alt i oss, ånd, sjel og kropp designet for å høre Guds stemme og for å ha fellesskap med han. Den tredje sannheten at det var ikke bare Adam og Eva som var fullkommen, men Edens hage var fullkomment. Der var alt som Egon Olsen ville sagt, timet og tilrettelagt. Alt Adam og Eva trengte var allerede forsørget for i Edens hage. De hadde alle frukttrærne de kunne spise. Det var en elv som ga næring og vann til hvert et frukttre. Det var en konstant tilførsel i Edens hage. Og på samme måte så finnes det en konstant tilførsel av alt vi trenger i Gud. Den fjerde sannheten at Gud gir mennesket ansvar og eierskap. Det var Gud som skapte Edens hage, men han satte Adam der, og så sa han at han skulle forvalte hagen. Han lot Adam få lov å bestemme hva fuglene skulle hete, hva fiskene og hva dyra skulle hete. Og jeg synes det så vakkert, hvordan Gud ønsker at vi skal kjenne eierskap og forvalterskap. Hvordan han vil samarbeide med oss. Og den femte sannheten at Gud skaper rammer. Han planta Edens hage. Gud skapte en ramme, en kontekst for Adam og Eva, for alle de velsignelsene han ville de skulle få. Og på samme måte så har Gud rammer for oss. Gud sa at de kunne spise alle trærne bortsett fra ett. Tre til kunnskap om godt og ondt. Og det var ikke fordi Gud var kjip, og fordi at han ville ha det treet for seg selv. Gud gjorde det for han ville skjerme Adam og Eva for kunnskapen om ondt. Vi var ikke skapt til å kjenne til det onde. Vi var opprinnelig skapt for å leve i fullkommen fred og harmoni med vår far i hagen. Edens hage, som vi leser opp her, det var et fysisk sted. De fleste mener at det var et sted som lå øst for datiden og nåtidens Israel. Men Edens hage fortsatt et sted i dag, her inne. Vi fortsatt kalt til å vandre med Gud i hagen, i vår hjertes hage, i fred og harmoni. Og det betyr ikke at livet her nede alltid fredfullt og harmonisk. Her nede møter vi stormer, motgang, sykdommer. Men midt i det så finnes det et stormens øye, hvor det fred, hvor det hvile i vår hjertes hage, i vårt Edens hage, med Gud som vår far. Og jeg har lyst til å gå tilbake til det synet jeg fikk, for mens jeg og Gud vandret i hagen, så stopper plutselig Gud, og så peker han, og så sier han se. Og plutselig så får jeg se et nydelig blomsterbed med de vakreste blomstene jeg har sett. Og rundt muren på det blomsterbedet så står navnet mitt. Det mitt blomsterbed. Og i utkanten av hagen så ser jeg en slange. Han har blikket rettet mot mitt blomsterbed, og så sier Gud, hold ugresset borte. Og mens jeg står der, så får jeg se nok et syn. Det på en måte tre ulike syn. Og det første jeg ser, det et annet blomsterbed, med nydelige blomster. Men innimellom blomsterne, så begynner det å vokse opp ugress. I det slangen ser at ugresset begynner å vokse opp, så begynner slangen å bevege seg mot blomsterbeddet. Personen som eier blomsterbeddet vandrer med Gud i hagen. Når Jesus ser at ugresset på vei, så går han bort
til personen som vandrer med Gud, så rekker han ut hånda, samtidig som blikket hans er rettet mot blomsterbedet, og så sier han, det er på tide å luge i hagen. Er du klar? Og personen tar øyeblikkelig hånda til Jesus. Og sammen så går de hen til blomsterbedet, så setter de seg på kne, og så bretter de opp armene. Og Jesus, han har redskapene. To ulike redskaper. En liten rake til det ugresset som er lite, og en spade til det ugresset med dype røtter. Så gir Jesus den lille raka til personen, og så nikker han oppmuntrende. Og så tar han selv spaden, og så begynner han å grave opp de dype røttene. Og i det det skjer, så snur slangen seg, og så går han tilbake til utkanten av hagen. Og når de er ferdige, når ugresset er borte, så tar Jesus tag i hånda, og så fører han personen tilbake igjen til Gud, og så fortsetter de vandringen i hagen. Og så får jeg se nok et blomsterbed. Et nydelig blomsterbed med litt andre blomster, men ugresset er jo på vei opp der. Og slangen er på vei, og Jesus kommer bort til personen som eier det her blomsterbedet. Han går og vandrer med Gud i hagen. Men i det Jesus strekker ut hånda og sier det på tide å luge i hagen, er du klar? Så kikker personen på Jesus og rister han på hodet, så sier han, nei, jeg har ikke tid til det nå. Og så fortsetter personen å vandre med Gud, men så er det akkurat som om avstanden mellom Gud og den personen blir større. De holder fortsatt hendene, for Gud slipper oss aldri, men Guds røst blir på en måte dempet. Hvis du noen gang har vært under vann og hørt stemmer, mennesker som prater over vann, så er det akkurat sånn lyden hørtes ut. Så kommer Jesus igjen, og så sier han, det er på tide å luge i bedet. Er du klar? Personen fortsetter å riste på hodet, så sier han, jeg orker ikke det, det er for smertefullt. Og så fortsetter han å gå, og avstanden til Gud blir større og større, og slangen ender til slutt opp i blomsterbedet og ødelegger de vakre blomstene. Det siste blomsterbedet jeg får se er jo nydelig, men der er det jo ugress på vei opp. Og bak blomsterbeddet så er det en svær busk. Og bak den busken så sitter den personen som eier blomsterbeddet. Han sitter sammenkrøket med ansiktet i hendene sine. Jesus står ved siden av med handa utstrakt og sier, det er på tide å luge i hagen, er du klar? Og jeg kan høre Gud som roper i hagen, hvor er du? Og den personen som sitter bak busken vil så gjerne rope til Gud, her er jeg. Han vil så gjerne ta handa til Jesus, men skammen er for stor. Han er redd for at ikke han fortjener å bli elsket av Gud. Det han har gjort er alt for ille. Så han blir sittende der i frykten og skammen, mens slangen velter seg i blomsterbeddet. Det finnes et blomsterbedd i ditt og mitt hjerte. Og på samme måte som Gud ba Adam om å forvalte hagen, så ber Gud oss om å forvalte vårt blomsterbedd i vår hjertes hage. Og vi som har hage, vi vet nødvendigheten av å holde ugress unna. Og jeg har lyst til å lese opp hva leksikon sier om ugress, for jeg synes det var interessant. Ugress er planter som vokser på steder der de er uønsket. De fleste ugress konkurrerer med kulturplanten, altså planten som opprinnelig skal være der, om næring, vann og lys, og reduserer derfor avlinga. Noen ugress er giftige for mennesker og dyr og påvirker kvaliteten på kulturplanten og kan være verter for sykdommer og skadedyr som igjen angriper kulturplanten. Med andre ord, ugress er ikke greit. Og ugress i dette synet, det er et bilde på synd i våre liv. Og hva er synd?
Noen beskriver synd med at det er det samme som å bomme på målet. Men synd er alt som ikke er til behag for Gud er en hellig Gud. Og synd deler man ofte opp i to. Det er synd som man gjør selv, men det kan også være synd som er gjort mot det. Og synd er en døråpner for djevelen, slik at han kan komme inn og ødelegge og gjøre skade i våre liv, i vårt blomsterbed. Og på samme måte som ugress i det naturlige kan kvele og være giftig for plantene, så kan synd i våre liv være giftig, det kan være ødeleggende, og det kan kvele Guds livet vårt. Det kan ødelegge det forholdet vi er kalt til å ha med vår pappa i himmelen. Og det var det som skjedde med Adam og Eva. De levde og vandret med Gud hver eneste dag. De var sånn. Men i det Eva spiste av det eplet, så kom synden inn i Edens hage, og det skapte et skille. Og jeg har lyst til at vi skal inn, jeg kommer til å lese fra 1. Mosebok kapittel 3. Og så kommer jeg til å stoppe litt underveis og komme med noen kommentarer, for her leser vi om hva som skjedde når synden kom inn. Og titlen i min bibel så står det at kvinnen og Adam faller fra Gud. Slangen var listigere enn noe annet dyr Herren Gud hadde gjort på marken. Og jeg synes det er interessant, slangen var allerede i Edens hage. Og slangen, altså djevelen, han er allerede her på jorda. Det kan ikke vi gjøre noe med. Men det vi kan gjøre noe med, det er å holde han unna våre liv. Og holde han unna vårt blomsterbed. For djevelen, han har kun rettigheter hvis vi gir han det. Slangen sa til kvinnen, har Gud virkelig sagt, dere skal ikke spise av noe tre i hagen? Den første fristelsen i historien, det var ikke å spise det eplet. Den første fristelsen i historien var å sette spørsmålstegn med det Gud hadde sagt. Og djevelen, han vil alltid sette spørsmålstegn med det Gud har sagt. Han kan ikke forandre hvem vi er, men han kan prøve å forandre oppfattelsen av hvem vi tror vi er. Det er derfor han kommer snigende med spørsmål. Har Gud virkelig sagt at du er elsket? Har Gud virkelig sagt at han har framtid og håp for deg? Har Gud virkelig sagt at du er viktig? Har Gud virkelig sagt at han har bruk for deg? Men kvinnen svarte slangen, vi kan spise frukten av trærne i hagen, men om frukten på treet som er midt i hagen har Gud sagt, dere skal ikke spise av den og ikke røre den, ellers skal dere dø. Jeg vil bare stoppe der litt, for her ser vi et eksempel på hva som skjer når slangen kommer inn. Han kommer med forvirring. For det interessante her er at Eva siterer det Gud angivelig skal ha sagt, og det er riktig at Gud sa, dere skal ikke spise av den, eller skal dere dø. Men Gud hadde aldri sagt å ikke røre den. Og det er det som skjer når slangen kommer inn, han kommer med forvirring. Plutselig så husker vi ikke helt klart. Plutselig så ser vi ikke helt klart. Jeg synes bare det var veldig interessant. Men da sa slangen til kvinnen, dere skal slett ikke dø. For Gud vet at på den dagen dere spiser av det, vil øynene deres bli åpnet. Dere vil bli slik som Gud og kjenne godt og ondt. Da kvinnen så at treet var godt å spise av, at det var en lyst for øynene og et tre til begjær, siden det kunne gi forstand, tok hun av frukten og spiste. Hun ga også sin mann, som var hos henne, og han åt. Og her ser vi en egenskap som djevelen har. Han er en mester til å forkle løgnen slik at det ser forlokkende og fristende ut. Han er en bedrager, og det er sånn han lurer oss. Og det var det som skjedde med Eva. Det treet til kunnskap om godt og ondt, hun hadde aldri lagt merke til det engang, for Gud hadde jo sagt at du kan spise alt det andre, men ikke det. Men i det djevelen kommer, så er det akkurat som om øynene hos blir åpnet, så ser hun plutselig at det treet så jo veldig godt ut.
Kanskje ikke det gjør noe med tar en bit av det likevel. Det ikke sånn djevelen i våre liv? Og i det Eva tar et bit av det eplet, da kommer synden inn i Edens hage med alle de konsekvensene som vi aldri var meint å skulle leve med. Og en annen ting som skjer når vi synder, at vi veldig fort kan føre andre med oss, sånn som vi ser Eva gjør. Hun gir til Adam. Hun fører Adam også inn i synd. Da ble begges øyne åpnet, og de skjønte at de var nakne. De flettet sammen fikenblad og dekket seg nedentil. De hørte da lyden av Herren Gud som gikk omkring i hagen på den svale tiden av dagen, og Adam og hans kone gjemte seg for Herren Guds ansikt mellom trærne i hagen. Og her ser vi en konsekvens av synd, det er skam. Og skammen gjør at vi gjemmer oss. Skammen gjør at vi prøver å dekke oss til. Vi dekker oss ikke til med fikenblad, men vi bruker andre ting å dekke oss til med. Og så fører skammen til at vi gjemmer oss for mennesker, og så gjemmer vi oss for Gud. Da kalte Herren Gud på Adam og spurte ham, hvor er du? Og jeg synes det er så interessant at Gud stiller det spørsmålet. For Gud er allstedsnærværende. Han visste hvor Adam var. Men jeg tror Gud stilte Adam det spørsmålet, for Adam visste ikke hvor han var i forholdet sitt til Gud. Og når Gud stiller spørsmål, så er det helt annerledes enn når djevelen gjør det. For når djevelen stiller spørsmålstegn, så er det alltid for å føre oss inn i bedrag og til slutt vantro. Men når Gud stiller spørsmål, så er det alltid for å øke bevisstheten vår om hva som er sannheten. Og for å føre oss inn i større forståelse og større tro. Så Gud, ved å stille det spørsmålet, så prøvde han å bevisstgjøre Adam på hvor han var, hva han hadde gjort. Og på det her skillet mellom han og Gud, og for å føre han tilbake igjen. Adam svarte, jeg hørte stemmen din i hagen, og jeg ble redd fordi jeg var naken, så jeg gjemte meg. Og det er enda en konsekvens av synd. Det er frykt. Det er ikke bare det at vi kan skamme oss, men vi kan bli full av frykt. Da sa Gud, hvem har fortalt deg at du er naken? Har du spist av det treet som jeg forbød deg å spise av? Da sa Adam, kvinnen som du ga meg til å være sammen med, hun ga meg av treet og jeg spiste. Og Herren Gud sa til kvinnen, hva er det du har gjort? Og kvinnen sa, slangen forførte meg og jeg spiste. Og her ser vi jo en konsekvens av synd. Det er ikke bare skam og frykt, men det er en fraskrivelse av ansvar. Vi kan fort prøve å legge skylda på andre, sånn som både Eva og Adam gjorde. Og så kjenner vi historien. Vi vet at Adam og Eva måtte forlate Edens hage, fordi Gud tåler ikke synd. Han kunne ikke være rundt synd. Så de ble forvist fra Edens hage. Men Gud i sin kjærlighet så står det at han kledde de med kjortler av skinn. Og det synes jeg er sånn et vakkert bilde. For det første blodet som ble forspilt, det skjedde i Edens hage. Det aller første offringa skjedde der. For når du skal lage kjortler av skinn, så må et dyr dø. Og det er et sterkt bilde på Golgata kors. På det Jesus gjorde for oss når han døde for alle våre synder. Og det er sånne skatter som er skjult i ordet. At allerede i Edens hage så ligger Jesus skjult. Så peker det på det verket han gjorde for oss. Og så synes jeg det, jeg har lyst til å lese i vers 24 så står det, så drev Gud mennesket ut, og han satte keruber, det er engler, øst for Edens hage, og et flammende sverd som svingte i alle retninger for å vokte veien til livets hage. Og når jeg fikk se det bildet, jeg fikk se det sverdet som svingte fram og tilbake
foran Edens hage, så skjønte jeg for første gang enda mer av hva Jesus gjorde. Fordi at det er umulig å gå forbi et svingende sverd uten å miste livet. Og syndens lønn er døden. Og det Jesus døde for på korset, var at vi skulle få adgang inn til Edens hage igjen. Han gjenoppretta vårt forhold til far, så vi nok en gang kunne vandre med Gud på den svale tiden av dagen. Ikke bare opp i himmelen. Det er så mange som tenker at ja, når jeg kommer opp til himmelen, da skal jeg vandre med Gud, da skal jeg snakke med Gud, da skal jeg høre hans røst. Men Jesus døde for at vi skulle få vandre med Gud her nede på jorda. Og vi er alle kalt til å høre hans røst. Og hvordan hører vi hans røst? Hans røst roper til oss dag og natt fra denne boka. Og han snakker til oss i bilder. En stille hvisken på innsida, i syn. Men da må vi ta tid med Jesus. Denne dyrebare plassen hvor det bare er du og han. Vi trenger å finne den plassen, og vi trenger å øve våre indre ører opp til å høre fra han. For det er vi kalt til hver eneste en av oss. Gud lengter etter at vi skal sette oss ned og lytte, sånn at han kan få tale til oss. Vi er kalt til å vandre i et fortrolig fellesskap med Gud. Men da må vi holde ugresset borte fra vårt blomsterbed. For synd i våre liv, det skaper et skille mellom oss og Gud, som det aldri var meningen at vi skulle ha. Synd i våre liv kan skape, eller legge en demper på at vi klarer å høre Guds stemme. Og det står det i Hebreerne 12,1. Derfor skal også vi, siden vi er omringet av en så stor sky av vitner, legge av enhver byrde og synden som så lett fanger oss, og løpe med utholdenhet i det løpet som er lagt foran oss. Det er lagt foran oss et løp, et skreddersydd løp for hver eneste en av oss. Og hvis vi skal løpe langt, så er det forferdelig tungt å løpe med en svær ryggsekk med masse synd hengende på. Vi må få det bort. Også i 1. Johannes 5,18 så står det noe nydelig. Vi vet at hver den som er født av Gud, synder ikke. En annen oversettelse så står det, vil ikke følge synden, men den som er født av Gud, vokter seg selv, og den onde rører han ikke. Vi må vokte oss selv. Vi må vokte vår hjertets hage. Og da kan ikke den onde røre oss. For det var som jeg sa, djevelen kan ikke røre oss med mindre vi gir han tillatelse. Og hvordan gir vi han tillatelse? Det er blant annet med synd. Og jeg vet at dette kanskje ikke er noe man snakker mye om, men det er viktig. Og så er det ikke sånn at vi til stadighet må løpe til blomsterbedet vårt og i sånn panikk, og er det kommet noe opp nå? Nei, Jesus vet hva det står, at han er vår sjels forsørger. Han vet om det er ting i vårt hjerte som ikke skal være der. Og når han kommer og rekker ut handa og sier, det er på tide å luge i blomsterbedet, da har vi et valg. Og da vil jeg oppmuntre oss alle til å ta tag i den handa, og til å la han følge oss hen til det blomsterbeddet, sånn at han sammen med du kan rykke opp det ugraset. Og det er en vond prosess, det er en smertefull prosess. Og spesielt hvis det er synd som er påført deg. Jeg har hatt mye påført synd i mitt liv, fra et liv med mye misbruk, satanisk misbruk. Og det var jo ikke min skyld at det ble gjort med meg, men det skapte alliavel ugress i mitt bedd, som er alene.
måtte ta ansvar for. De som hadde skadet meg, de var for lengst borte. Og det kan høres urettferdig ut, at hvorfor må vi ta tag i ting som vi gjort mot oss? Jeg har ikke noe godt svar på det, annet, det må vi. Men det er Jesus som gjør det. Han har ledet meg mange ganger til det blomsterbeddet. Og så har han gitt med den lille raka, sånn at jeg har kun tatt vekk det lille ugresset, så har han selv tatt spaden og rykket opp de her dype røttene. Sånn at jeg har blitt heil, sånn at jeg har blitt lekt, sånn at jeg har blitt fri. Det er det som ligger på Jesus og Guds hjerte, at vi skal bli lekt til kropp og til sjel. Han vil at vi skal ha det godt på alle plan, og det finnes ikke noe ugress som er for stort eller for lite til at han ikke kan gjøre noe med det. Men han er avhengig av at vi tar tag i handen hans og tillader han inn i de rommene. Og jeg tror at du er her i dag, og at du kan kjenne deg igjen i noe av det jeg har sagt. Kanskje er du som den første personen jeg så, som vandrer med Gud i hagen, og når Jesus kommer, så er du med han med en gang. Men kanskje er du her, og så er du som den personen nummer to. Når Jesus har kommet hen og sagt at det er noe i ditt hjerte som vi må ordne, så har du sagt at ikke du har tid. Eller du har ikke orket, for du vet at det er smertefullt. Men Jesus, han er her i dag, og han rekker ut hånda si igjen og spør deg, er du klar? Og kanskje er noen av dere her som den personen som sitter bak busken, som er full av skam og frykt for både Gud og Jesus. Og så tenker du kanskje at det jeg har gjort, eller det som er blitt gjort med meg, det er for ille til at Jesus kan fikse opp det, men det er løgn. Jesus kan ordne opp i alt, og han rekker også sin hånd ut mot du i dag. Og han vil fjerne skammen, han vil fjerne frykten, og så vil han føre deg til Gud, så du kan vandre med han, sånn som vi er kalt til. På vei opp her i dag, så fikk jeg se noe ugress, som jeg tror er bildet på, som er til noen av dere, og jeg kommer ikke til å kalle noen fram eller pege noen ut, men jeg kommer til å si noe av det ugresset. For jeg vet at du sier det her, og at det her er en mulighet til at du kan bli fri. Og på det ene ugresset så sto det baktalelse. Er det synd? Det er synd. Det står det i Bibelen at det død og liv er i tungens makt, som vi kan enten velsigne, eller vi kan forbanne med det vi sier. Og når vi baktaler andre, så taler vi død over det mennesket. Vi kaster faktisk forbannelser over mennesker, og det skaper ugress i ditt eget bedd, og det skaper ugress i det beddet til den personen du baktaler. Og vi kristne, vi er alt for flinke til å baktale. Og det er noe vi har nødt til å rykke opp med rota. Og vi skal elske, det står at vi skal kappe om og hedre hverandre. Og jeg tror du er her i dag som trenger å omvende deg fra det. Et annet ugress så sto det utilgivelighet. Og det å bære utilgivelighet, det er jo en synd. Og utilgivelighet, det er som en bitter rot som får vokse og som kan ødelegge oss fra innsida ut. Jeg har hatt utilgivelighet i mitt hjerte. I den prosessen jeg var i med de menneskene som misbrukte meg, så kjente jeg et enormt sinne og hat til de menneskene. Og etter en periode så kom Jesus til meg, så sa han, Åshild, vil du fortsette å bære det den bitterheten og det sinnet, eller vil du gi det til meg? Det er alltid et valg. Og tilgivelse, det er et valg. Det er så mange som har sagt til meg at det du har vært igjennom, det går det ikke an å tilgi. Men vet du hva? Ikke bare kan jeg tilgi, men jeg skal. Hvis vi tror på Jesus,
så står det at så sier Jesus at hvis ikke dere tilgir hverandre, så kan ikke jeg tilgi dere. Det så alvorlig. Så jeg måtte ta et valg, og jeg sa Jesus, jeg tilgir. Og tilgivelse, det handler ikke om å si at det som ble gjort mot deg ikke var så farlig. Vet du hva? Tilgivelse handler om å låse opp døra og slippe noen fri og innse at fangen var deg selv. For det vi som blir fanget. Det var jeg som holdt på å bli fanget i sinne og bitterhet. Ikke de som hadde gjort med. De hadde gått videre med livet sitt, de. Så jeg måtte ta et valg. Og det var ikke sånn at følelsene mine kom på plass med en gang. Men for hver gang jeg kjente det samme sinne og bitterheten, så sa jeg, jeg tilgir. Og til slutt så kom følelsene mine på plass. Sånn at jeg har ingen vonde følelser for noen av de menneskene som ødela mitt liv fra jeg var 8 til jeg var 19 år. Og jeg har faktisk lyst til å fortelle en historie. I fjor så var jeg på butikken, og han ene som var en av de verste som ødela mest av mitt liv. Han lever fremdeles. Og jeg har sett han i bil, men jeg har ikke sett han ansikt i ansikt. Men plutselig når jeg runder en reol i den butikken, så går jeg rett på han. Han ble veldig redd, og så han forsvant veldig fort, men det jeg sa det igjen med, var at jeg bare hadde lyst til å si at jeg har tillit til, og Jesus elsker deg. Det er det som skjer. Og det er ikke menneskelig. Men når vi slipper Jesus inn, og når vi velger å tilgi, så blir vi helt fri. Og jeg tror du er her i dag, og du trenger å tilgi noen som har ødelagt og skadet du. Og det er bare en bestemmelse som du kan gjøre innenfor Jesus. Du kan si, jeg tilgir. Og så så jeg også et ugress hvor det stod stolthet. Stolthet. Er det noe synd? Det står faktisk i Bibelen at Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han stor nåde. Og jeg tror du sitter her inne, og så skal du prøve å fikse deg selv. Det er stolthet. Gud vil ikke at vi skal fikse oss selv. Han vil fikse oss. Vi kan ofte tenke som kristne at det å liksom klare seg selv, at det er så fromt, og det er som Gud vil. Nei, han vil ikke det. Han vil at vi skal være avhengige av han. Så kanskje du er her og trenger å bare omvende deg fra det. Og bare si, Jesus, tilgi meg. For at jeg har prøvd å fikse og klare alt selv. Jeg trenger du. Den hellige ånd, han er her nå. Han er den eneste som kan overbevise oss om synd. Det er ingen menneske som kan gjøre det, men han kan. Og han er her. Og det går ut et rop fra Gud i dag. Hvor er du? Hvordan ser ditt blomsterbed ut? Er det fritt for ugress? Eller er det noe ugress der som Jesus trenger å rykke opp? Og jeg har bare lyst til at hvis vi kan lukke øynene, så har jeg bare lyst til å invitere den hellige ånd, for den hellige ånd er her, og han kan vise du om det er ugress i ditt hjerte. Så hvis du vil det, så åpner du bare hjertet ditt, og så lar du han tale til deg. Så jeg bare takker deg, hellige ånd, for at du er her. Takk at du kjenner hver eneste som sitter her. Takk at du ser hvert eneste blomsterbed i hjertet. Takk at du ser om det er rydda. Takk at du ser om det er ugress. Og takk at du til og med ser deg som har gjemt seg bak den busken. Og jeg bare ber nå, Hellige Ånd, at du kommer og åpenbarer for hver enkelt det blomsterbedet som tilhører deg. Må du vise om det finnes ting i deres blomsterbed som du trenger å gjøre noe med. Jesus.
takker deg, Jesus, for at du fører noen mennesker inn i en lukesesong. Takk at det er en tid for alt under jorden, og takk at for noen så er det en tid for å rykke opp. Takk at du akkurat nå rykker opp noen dype røtter. Takk at du forbinder noen smertefulle sår. Og takk at du står der med utstrakt hand, sånn at mennesker kan ta tag i den handen akkurat nå. Og takk at du sier til noen spesielle her at jeg elsker deg med en evig kjærlighet. Jeg slipper deg ikke, jeg mister deg ikke. Jesus, ja. Det er en levende Gud vi har med å gjøre, en som ønsker å komme nær, en som ønsker å leke oss, en som ønsker å rykke opp. Og han venter bare på at vi gir han lov, at vi tar tag i handen hans. Og jeg kommer til å være her i forbønn etterpå hvis det er noen som kjenner at det er noe spesielt dere vil ha forbønn for, eller om noe av det her traff, så skal vi stå med i bønn. Og så er Jesus her, og han virker. Han gjør mer enn det vi forstår. Og han elsker oss mer enn vi kan forstå.